Hvorhen du går i li og fjell, en vinterdag, en sommerkveld ved fjord og fossevel. Ja, da det på tide for Thomas Neråsen. Ønsker velkommen til et nytt program i serien Thomas spiller skandinavisk her på din lokale radio. Og som vanlig skal jeg spille musikk fra både Norge, Sverige og Danmark, og da artister og band som synger på disse språkene. Så vi kan blant annet by på CCK Boys, Bert Erik Thoresen, Dorte Kollo og Freestyle i dette programmet. Og vi skal starte ballet med en jente fra Sørlandet som heter Kati Ryen. Det er noe som sier meg at hun kommer fra Arendalsdistriktet. Jeg tror det stemmer, men jeg skal ikke si det 100%. Vi nøyer oss med en 80-85% der. Hun skal synge sangen spilt inn på 80-tallet, rundt 1983, tror jeg denne kom. Og den handler om sommeren. Er det slik sommeren vil bli, heter denne låten fra Kati Ryen. Det er snart gått et år, en lang vinter og vår. Og jeg vet at vi aldri ses igjen. For det var en gang, synd i solnedgang. En sommer forsvant og kom igjen. Nå er livet i gang, hører latter og sang. Det har hendt meg før, må jeg si. Og jeg minnes, og jeg minnes. Er det slik sommeren vil bli? Kjenner til meg, det har hendt meg før, må jeg si.
Da har vi etter sigende vært på Sørlandet. Tror I hvert fall vi har vært det. Dette var Katerien som sang. Det slik sommeren skal bli, eller vil bli da? Og dette var en låt hun spilte inn I 1983, hvis jeg husker helt riktig her nå. Nå skal vi tilbake til tidlig 90-tall, og til vi skal til Østfold og til CC Cowboys med deres frontfigur Magnus Grønneberg. Og CC Cowboys, de platedebuterte I 1990 med plata Blodsbrødre. I 1991 da kom oppfølgeren som heter Rock'n'Roll Ryttere. Og det denne 91-plata jeg skal plukke fra nå, fra CC Cowboys, her en av mine store favoritter fra dette bandet. Alt for lite spilt på radio, nemlig Barnehjemmet Johnny Johnny. Barnehjemmet Johnny Johnny fyller 100 år Men boller og brust I lys som nerver til å gå Husken begravd, folk vi snillere nå enn før Så ta på dem dressen og vel møtt Tony han hjem på Johnny Johnny etter 11 år Mor var fordrukket far, stok I av Men slit kan det skje I ditt beste hjem Hjem, kjære hjem Så hold deg vakker, stolt og stor Og en dag blir du rik og drømt Så hold deg våken og gjør deg varm Tusen av hjem Da har vi hørt om Barnehjemmet Johnny Johnny fra den andre plata til CC Cowboys fra 1991. Rock'n'Roll Ryttere, det var navnet på plata. Så skal vi tilbake til 70-tallet neste melodi her I Thomas spiller skandinavisk, og nå skal vi til en kar som kommer ifra Gudbrandsdalen. Han gjør vel det, jeg tror Gudbrandsdalen han her. Han har jobbet I mange år I NRK, både med musikkprogrammer og litt andre ting. Han var spesielt kjent for å drive litt med folkemusikk og gammeldans. Og da snakker jeg om Bert Erik Thoresen, som I 1974 ga ut et veldig fint album som het Ekko fra Dombås. Her fant vi danseskauen, vi fant vi skogkjønne vi fant farfar og jeg vi fant drømmen om Elin og vi fant den som kommer her Seterjenten sommerkveld som var min store favoritt fra Bert Erik I barndommen og det den fremdeles jeg har en jente med øyne så blå som hav hun den ene jenta som jeg holder av ved hennes kjenne der leker det lyseste hår som flangre lyster rundt når I dansen hun går når jeg var lørdag til seteren velkommen
kommer frem. Hun ønsker meg velkommen og gir meg en klem. Men selv om veien lang, ber hun pent om en sang. Da synger jeg ei vise med henne på fang. Seter hjem en sommerkveld, er alle tider sommerkveld. Med sang og dans i alle fjell, går seter hjem. Og alt annet ro, dyra står på båsen, vi er bare to. Da spiller hulder og troll opp i dur og i moll, mens nøkken danser springdans på seterens voll. Vi sitter inne ved peisvarmen, trødmende skjær. Da visker hun så ømt, og jeg har deg så kjær. Da blir jo livet så lett, og jeg får slik en drang til å synge ei vise med henne på fang. Seter jenten sommerkveld, er alle tider sommerkveld. Med sang og dans i alle fjell, går seter jentens kveld. Søndag med sol over topper og tinn. Ei fjellbjørk står og veier i svalende vind. Imellom bier og kjær og blant busker og kratt, det låter fra en fjellfugl et lekende skratt. Her er det lykke og ro, ja det kan du vel tro. Vi bygger opp et luftslott med plass til oss to. Imellom fjellbekkens klukking og bjellenes klang, der synger jeg ei vise med henne på fang. Seter jenten sommerkveld, er alle tider sommerkveld. Med sang og dans i alle fjell, går seter jentens kveld. Det var Bert Erik Thoresen, eller som søskenbarnet mitt sa, han ikke var så veldig begeistret for at mora hans hørte så mye på Bert Erik, som kalte han bare for Furt Erik. Nå kommer en Furt Erik, sa han søskenbarnet mitt. For mora hans, tanta mi, var veldig glad i Bert Erik, og jeg var vel ikke sånn kjempefan av Bert Erik selv heller i barndommen, men denne sangen vi hørte her, Setejentens sommerkveld, den har jeg elsket for jeg var veldig liten, og den synes jeg veldig, og minst like fin den dag i dag. Nå skal vi til Toten og høre på en kar som egentlig heter Hilmar Karlsen, men han bærer artistnavnet Bussi. Han av taterslekt og synger også mye om taterkulturen og sin oppvekst innen taterkulturen i sine sanger, og har så vidt meg bekjent kun gitt ut ei plate, i hvert fall som jeg kjenner til, og den kom rundt 2003. Der hadde han sønget en rekke sanger som handlet litt om både oppveksten hans og taterkulturen og litt ting i samme gate som det da. Og nå skal vi høre en sang fra denne plata som heter Husker godt mine, ikke mine, det står mitt. Det skal være Husker godt mine barneår ifra artisten Bussi. Husker godt mine barneår. Far og mor, bestefar, bestemor. Dro langs veien i anslagsvermen. Blir
och glad och förnöjde vi var. Det är en gammal love, vi slog oss ner för att ligga nu en dag med tältet där. Om kvällen är på det, vi spilte och vi sang, mens bäste faran pussa på ett slirelä. Husker gott mine barn i år, far och mor, bäste far, bäste mor. Dro langs veien i all slags värme, bli och bra och förnöjde vi var. Vi måtte då vidare, det var ju livet vårt. Nästa kväll vid bålet var vi ett annat sted. Då var det på nytt att få sålt nu igen en klocka eller kniv till en bonde sträng. Nu är upp i bygda, vill jag köpa kniv, så lär oss stå med frid och tåle vägen till vår fria liv. Husker gott mine barn i år, far och mor, bäste far, bäste mor. Dro langs veien i all slags värme, bli och glad och förnöjde vi var. Husker gott mine barn i år, far och mor, bäste far, bäste mor. Dro langs veien i all slags värme, bli och glad och förnöjde vi var. Det var Bussi det, alias Hilma Karlsen, og han er bosatt på Toten, og synger en del om Toten i sine sanger også. Han synger også om sin oppvekst innen taterkulturen. Her sangen husker godt mine barneår. Nå skal vi til en gruppe som kalte seg Brød og Sirkus, og som var aktive på begynnelsen av 90-tallet. Brød og Sirkus, de ga ut i hvert fall ei plate, vet ikke om det var flere, men de ga ut ei plate som kom i 1991, som var selvtitulert, det vil si at plata het bare Brød og Sirkus. Og der fant vi mange fine låter, og det var Ole Evenrud som hadde vært med og skrevet en rekke av disse låtene til gruppa Brød og Sirkus, og jeg lurer på om han også hadde en liten finger med i spillet også, når det gjaldt produksjonen av disse platene til Brød og Sirkus. Nå skal vi høre en sang som heter Mørket faller på, og det også en Ole Evenrud-låt. Og vokalisten i Brød og Sirkus, han heter for øvrig Frode Henriksen. Når dagen over og mørket faller på, da starter livet, begynner pulsen min å slå. Der bort med alle stengsler, alt det grå. Slut, som om hver natt var den siste. Jeg har ikke
når jeg kjenner suget og jeg lengter ut. Jeg skal leve til en siste slutt, som om hver natt var den siste. Jeg har ingen tid å miste nå. Jeg må ut når mørket faller på. Må kjenne at jeg lever nå. Jeg må ut når mørket faller på. Da kan jeg kjenne pulsen slå. Jeg må ut når mørket faller på. Må kjenne at jeg lever nå. Jeg må ut når mørket faller på. Da kan jeg kjenne pulsen slå. Jeg må ut når mørket faller på. Må kjenne at jeg lever nå. Jeg må ut når mørket faller på. Da kan jeg kjenne pulsen slå. Pulsen slå. Pulsen slå. Mørket faller på. Du hørte Brød og sirkus. Så skal vi straks gå løs vårt danske hjørne her i Thomas spiller skandinavisk. Men først så skal jeg minne om hvordan du kommer i kontakt med meg hvis du vil ønske deg musikk til dette programmet. Da er det enkleste at du sender meg en sms på sms-tjenesten min. Da skriver du en tekstmelding eller sms på mobilen din som du innleder med kodord Thomas med TH. Thomas med TH først. Så skriver du meldingen din, skriv hva du vil høre, skriv hvem du er, skriv hvem du eventuelt vil hilse til. Og så må du skrive en ting til, og det er at du vil høre musikken i nettopp dette programmet som heter Thomas spiller skandinavisk. Jeg har flere programmer under radiostasjonen. Hvis du ikke øremerker dette programmet, så er det mye mulig jeg spiller de fra Sverige. Ønsket opp til rock'n'roll i stedet for eksempel, og da får du kanskje ikke hørt låten din, så merk meldingen på en eller annen måte med at du vil høre de Thomas spille skandinavisk. Hvor i meldingen du skriver, om du skriver det først eller sist eller midt i eller hvor, det bestemmer du selv, bare du får det med på en eller annen måte. Kodeord er Thomas, og nummer er 2030, og prisen per melding, det er 5 kroner. Nå skal vi til Danmark. Vi starter med dansebandduoen Duerne. Vi skal tilbake til enten sist på 90-tallet eller først på 2000-tallet. Har ikke akkurat årstallet foran meg. Men denne låten her, den er også gjort både på norsk og svensk. På dansk heter den Gamle venner. Når du vandrer på din ferie gennem livet, ser du andre som går samme vei. Alle vil vi søge fred og harmoni i den verden vi nu engang lever i. Tiden går og giver os både sorg og glæde, så tag vare på den tid du har. Tænk på alt det gode som du trods alt får. Der er noget jeg vil have du forstår. Så husk nu på
Det var den danske dansebandduoen Duerne som sang Gamle venner, vet den gjort I Norge med gruppa Givs, da heter den Gamle årgang, og så den gjort med svenske Kellis. Men der husker jeg ikke akkurat titlen I farten, men det en sang som gjort over hele Norden dette her. Fra Duerne så skal vi til en annen dansk artist som slo gjennom på 60-tallet og var stor under både 60- og 70-tallet, både I Danmark og også I Tyskland ble hun lansert. Hun heter Dorte Kollo, hun født I 1947, kommer fra København. Hun har mange innspillinger og meritter på sin samvittighet, for å si det sånn. Jeg ser hun ble lansert I Tyskland I 1964, og hun, ja, hun fikk platekontrakt allerede som 9-åring I 1956, etter å ha vunnet en talentkonkurranse, og ja, vi sier ikke noe mer om Dorte Kollo nå. Vi plukker fram en fin sang jeg har liggende med henne I arkivet mitt. Den hentet fra en singel som kom I 1975, og den heter Den dag du kom. Stod jeg på egne ben, var lige så fri som stæren, der pusser fjeren på den grønne gren. Skøn uafhængig. Den dag du kom, dette var Dorte Kollo fra Danmark, og da har vi hørt mine to danske innslag I dette programmet. Nå skal vi over til fem svenske melodier, hvis vi får plass til alle fem, da det håper jeg jo vi får. Første svenske melodi, den kommer fra en jente som heter Erika Jonsson, og hun kommer fra Kiel mellom Arvik og Karlstad. Hun ekte värmlänning, og hun hadde en prat med et annet program jeg har på radioen I fjor. Da var hun med fra Svensk Topp til Rock'n'Roll, det ikke sikkert alle fikk hørt det. Men Erika Jonsson, som hun heter, hun har en veldig fin sang som en hyllest til hennes hjemdistrikt, og den heter Sången om Värmland, og den har jeg lyst til å spille for deg her I Thomas Spiller Skandinavisk nå. Da slipper til Erika Jonsson. Jeg har tenkt några gånger jag ska sjunga Värmlands charm som jag gör till en sång. Det finns så mycket underbart jag tänker på.
men hade jag stannat hade jag blivit grå. Men det är inget ont i min hemkommun, och tacka vet jag går på Martin i syn. Och tänka på dunke plåten i kyl, ragger runt i många mil. Till Stockholm, ja. Till Stockholm? Vad ska du dit och göra? Tänk vad med skumt folk det finns där. De kanske röver bort dig någonstans. Men du vet alltid att du har mamma är hemma i Värmland. Ja, jag vet, sa jag. Jag kommer ju hälsa på. För det är ingen som kan ta Värmland ifrån mitt hjärta. Det är gött att bo i Stockholm ibland. Men jag Det var Erika Jonsson som sang Det ska regna i morgon. Nej, unnskyld, det sang hun ikke, for det neste melodi som heter det. Hun sang sangen om Värmlanden. Erika Jonsson som kommer fra Kiel utenfor Karlstad, men som nå bosatt i Gävle-distriktet, så vidt jeg vet. Jo da, vi skal høre en låt nå som heter Det ska regna i morgon, og den kommer fra et band fra Sverige, et danseband, som kaller seg Kalinas. Og der det Carolina Skårup Tegner, som vokalist. Usikker på om hun byttet navn igjen nå. Hun byttet navn en gang før, så tok hun Tegner. Først het hun Carolina Skårup, ja, hun hadde et annet etternavn før. Og så tok hun dette Tegner-navnet. Hva slags navn hun bruker akkurat i dag, det ikke helt oppdatert på, for hun har byttet navn flere ganger den jenta her. Men stemmeprakten, den har vært akkurat den samme hele tiden. Utrolig dyktig sangerinne. Fra albumet Lite som du vil, som Kalina skal ut i 2015, skal vi nå også høre den sangen, som heter Det ska regna i morgon. Det ska regna i morgon, som meteorologen sa. Ett lågtryck från väster, och det gör mig så glad. Tunga skyar från England, de når till Nordens höjd. Ja, det ska regna imorgon, och det gör mig så nöjd. Det var nu några år sedan, vi gick åt varsitt håll. Du ville leva ensam och kunna ha kontroll.
efter några dagar så fanns någon annan där som du haft i det tysta. Vem vet vart vägarna bär. Det ska regna imorgon som meteorologen sa. Ett lågtryck från väster. Tänk som jag har gråtit sen den dagen du lämnade mig. Jag hoppas varje droppe av regn ska träffa dig nu när ni ska ha bröllop. Så har jag tusen skäl till att få vara bitter och inte önska allt väl. Det ska regna imorgon som meteorologen sa. Ett lågtryck från väster och det gör mig så glad. Tunga skyar från England, de når till Nordens höjd. Ja, det ska regna imorgon och det gör mig så nöjd. Det ska regna imorgon. Du hörte det svenska dansbandet Kalinas här i programposten. Thomas spelar skandinavisk som sändes varje vecka och hvor jeg spelar norske, svenske och danske artister som synger på sina egna morsmål. Och huvuduppgiften här, det är 5 norske, 5 svenske och 2 danske melodier varje vecka. Eventuellt må jag lägga till eller trekke fram en melodi eftersom det är god eller dålig tid vi får då. Nok om det, nu ska vi till Freestyle som är ett gammalt svenskt band ifrån 80-talet. Freestyle, de hade flera succéer. De största succéerna, det är nog Vill ha dig och Fantasi. Och det är den sista vi ska höra nu med Freestyle. Och Fantasi, den kommer upprinnelig ut på en plate i 1981. Och Freestyle, det var ju ett band då som bland annat hade med sig de kända musikerna eller sångarna Christer Sandelin och Tommy Ekman. De hade också med sig Joakim Hagleitner och Gigi Hamilton. Vi hör Fantasi. Om jag vågar så skulle jag gå fram till dig och fråga om du vill. Vi står här och ser alla andra som svärmar runt dig. Men i min fantasi rullar vi runt en mjuka kudda. Fantasi, du bort mina bekymmer sudda. Fantasi, du säger att du älskar mig. Fantasi, aha.
Freestyle Fantasi fra 1981, og så kan jeg tilføye at bandet Freestyle ble startet i 1979, og det ble splittet i 1983, før det senere ble omprofilert da, til bandet som bare ble hetende Style. Og med Style så husker vi også Grand Prix-suksessen Double Calais fra 1986, så det var ikke slutt på suksessen selv om Freestyle-navnet ble borte. Nå skal vi til en kar fra Skåne som synger kontrmusikk med svenske tekster, og han gjør også litt sånn humoristiske undertoner i disse tekstene sine. Han tar amerikanske kontrlåter, skriver svenske og litt altså humoristiske tekster til melodiene, og så gir han dem ut i ganske fengende og dansbare arrangementer. Mannen heter Bo Göran Svensson, han var for øvrig den første mannen, første artisten da, jeg intervjuet da jeg jobbet i radio. Det var i 1997, da hadde så vidt startet med mine egne radioprogrammer på radioen på Gjøvik, og da var Bo Göran Svensson den aller første artisten som kom på besøk til meg for å bli intervjuet. Jeg hadde litt nerver den gangen, men Bo Göran var en veldig møtekommende, morsom og hyggelig person, så det var ingen fare da vi fikk satt oss ved mikrofonen. Nå skal jeg synge en sang som heter eller handler om Brukshundklubben. Tänka sig, jag anar vad som sker. Så vare sig du bannar eller bönar eller ber, att du fick, att du gick på Brukshundklubben med. Säg, är det någon i klubben, är det någon medlem som kör hem på morgon fyra och halv fem? Klänningen på avian och koftan bak och fram. Är det så besynnerligt att jag blir misstänksam? Så vi får inte gå på Brukshundklubben mer. För tänka sig, jag anar vad som sker. Det som mig bekymrar mest och framför allt, att om vi har haft en igelgott i trädgården en stund, så har vi inga katter och vi har ingen hund. Så du får inte gå på Brukshundklubben mer. För tänka sig, jag anar vad som sker. Ja, da har vi fått tid til en liten bonuslåt her i Thomas spiller skandinavisk, og da blir det en norsk låt jeg har plukket ut. Vi skal høre Jeanne Thorsvik, som vant X-Faktor på TV2 i 2009. Her skal vi høre en av hans aller første melodier som handler om Kongerike Norge. Så Kongerike Norge er kjent her. Vannet, men nu til sør, som har veid mange
greit du skal elske din neste, og jeg tror jeg dere vet, og jeg skal rekke ut en hand til dere. Så kongerike Norge, her kommer jeg, og lov meg at du er der. Ja, når jeg interesserer meg og min gitar, lov meg at du er med. Så kongerike Norge, jeg er her. Ja, nå har vi kommet fram til siste melodi i denne utgaven av Thomas spiller skandinavisk, og vi skal la den gamle svenske 60- og 70-tallsgruppa Family Four vi får avrunde med en av sine aller største slagere, nemlig sangen Vita Vidder. Og når det gjelder Family Four, så var det et band som bestod av familien Øst. Det var Bernt Øst, Siv Øst, Inger Øst og Stig Øst som utgjorde gruppa, men Stig Øst han døde allerede 1966, så han fikk ikke vært med på alle innspillingene til bandet. De var jo aller størst rundt sånn 1970-71 da, litt utover, litt utover 70-tallet vil jeg påstå. Vita Vidder, det var en låt som vant Melodifestivalen i Sverige i 1971 også, det må jeg også få med. Og det blir avslutningen her i Thomas spiller skandinavisk for i dag. Takk for meg med den, og så høres vi neste uke til samme tid. Og ønskeplater sender du ut på SMS med kodeord Thomas til 2030. Da ser vi ut over de hvite viddene, sammen med Family Four. Jeg takker for meg og ønsker deg en fortsatt hyggelig og fin uke til å møtes igjen neste gang til samme tid. Ha det godt, alle sammen! Segelbåt mot stranden, så vill du leva.